var det klart for kombinert i 12-årsklassen, eller hva det er for noe. Jeg skal opp der. Det er det jeg som slår meg nå, at jeg er K40. Det hørtes jo så lite ut da vi satt på kontoret, men faen hvor svær den bakken her er da. Er den bare 40 meter? Ja. Er dere sikre på det? Ja. Hvor langt har dere hoppet her da? Jeg tror jeg har 33 eller sånt. 33? 33, ja. Ok, jeg må få meg et prøve opp, i hvert fall det før konkurransen. Kan ikke gå rett på det greiene der. Herregud, jeg angrer som en bikkje. Dette synes jeg ble høyt, ja. Det er høyt, ikke? Nei. Hæ? Har dere hoppet mye før, dere? Ja. Det jeg har ikke hoppet før, vet du. Det er det som er så dritt. Ok. Skal jeg bare skli over nå, Erik? Lykke til! Over siden, kom igjen, takk. Da går vi. Ok. Båten kommer. Ok. Wow! Dæven! Det var ikke mye kontroll. Altså, det der med pallambisjoner, det må kanskje revurderes, merker jeg. Her mer å overleve, komme seg ned. Hvor langt var det? 22? Ja, det er en ny pers. Nå gjelder det. Det er noe det gjelder. Dæven, de satser ut til de små jentene. Det er helt sykt. Alvorlig uten her. Bare det å komme seg ut på bommen er jo kanskje det døveste av alt. Da går vi. Det ble ikke langt, men... Oi, oi, oi! Inni helvete, det er jo umulig å stoppe her. 26 meter! 26 meter! Ja, det tar vi! Det tar vi! Skal du justere bommen, da? Vi skal helt opp. Så rennet er litt tomt, tror jeg. Ok, juryen synes rennet er for tomt. Så vi skal opp på farten. Dæven, nå går det langt, hører jeg gutta sier. Dette her er jo ikke bra. Ok, rolig over siden ut. Ok, kom igjen. Bli ferdig med dritten. Å, dæven. Null kontroll av bakpå. Helvete, eller? Det ble ikke langt. Oi, oi, oi. Ja, det ble pers. 28,5. Jeg kom meg ikke over 30, men det driter jeg i, for å si det rett ut. Det var greit, det. Bare se hvordan konkurrentene gjør dette her.